taket. En bak oss, tank and push in. Ja. Tank dust faktisk, hvor kjønn den. Bedre. Ja, han kom. Hode er bedre. Ok, do it, do it, do it. Ja, taket også. Fuck. Yes. Han, kan vi få RPG opp på tank? Ja, du. En unna på B. Jeg fikk han på alfa-taket. Kan du pushe seg etter? Kan, jeg... kan vi få RPG på tank? Kan han bare stå og erosjonser med meg? Ja. Han er to på seta. C4 kom bøte. Han er spottet. Der kom han. Jeg er på vei opp med en straw nå, for å se om jeg kan se. Jeg flyr frem med Elliot der nå. Hits. Dampes. FPS. En på bedre. Nice! Ah! Jesus! Det er den lengste tankbattlen noen gang. Han bare ladde RPG'en. Ja, du, den.